der kan du se en tråd I bakgrunnen, en lyslampe. Det mye forskjellig. Det veldig gøy. Lørdagsrådet på NRK P3. Du får inn alt av hver eneste lørdag masse spørsmål, som da et rådspanel deltakere kommer til å svare på. Not this Saturday, but the last Saturday I was here. Så skal vi se månelanding av spørsmålproblematikk. Ja, nettopp. Skal vi inn I en parkplikt som jeg ikke har hørt om før? Det står hos Store Lørdagsråd. Ransfjorden. Ja, jeg og min samboer har vært sammen I over 5 år nå. Og nå vil ikke gå med hverandre, at vi kan dra av den sammen. After 300 meters, turn right. Litt overbevist, da får vi alt man prøver på, og gjør det bra I karrieren. Men, da vi nikker innom tema, månelanding, vi altså så bevegelig. Og det ender alltid I en helt idiotisk krangel. Han mener jeg nå har gitt som tullet.